Velkommen til Dassnytt. Vi skal i dag vise hvordan man kan gjøre fra seg på en enkel, men grei måte der ute i Vildermarken. Skjønner vi faen å dreve snekker av noe jævlig, tenkte jeg. Det blir jo dreve båten, men det ble det jo det. Det blir, vi kan flytte den da. Det er ikke båt vi. Ja, Martin, så tar du også gassen. Så tar du og holder den. Bare å forsiktig greve og dra den rundt da. Jeg tenkte å dra den rundt, sånn da. Å, du er jævla forsiktig, han er ikke med, da. Da blir det innvielse av det aller helligste. Ja. Det er forsiktig. Å, fy, han er ikke jævla. Mer spekker. Yes, da er... Tiden kommet for innvielse av vår fantastiske utetoalett, som er da laget av disse håndverkerne som står her. Det er Ladislav fra Estland, og så er det Mika fra Tallinn, eller ja, og så er det Brakovrasler fra Latvia, og så er det Terik Leivsen fra Drammen.